Jeg skjønner ikke helt hva du ute etter, men... Hvordan jeg skal sitte på veggen. Hvordan jeg skal sitte på veggen. Ja. Marianne jo kjapp og temperamentsfull, og jeg kanskje mer treig og ikke så temperamentsfull. Men hvis du legger den i et hjørne... Mm-hmm. Hvis du legger den i et hjørne, et fysisk hjørne... Det er jeg egentlig helt med på. Jeg bare er litt spent på den som skal møte den. Ja, men da må det være motsatt 45, var det ikke det da? Vi har jo jobbet veldig mye hver for oss, så det å kunne jobbe sammen på den måten vi har gjort nå, det har vært interessant, for vi er egentlig ganske ulike av personer. Da lar du til 3 mm til. Ja, men det er bare for å være helt sikker. Litt sånn små frustrasjon her og der, når det gjelder både å bruke sag og få til vinklene på lister og sånne ting. Hvis du kapper den motsatt 45. Det er ikke rett. Nei, derfor er du selvfølgelig gjerne. I forhold til tiden vi har brukt på det vi har gjort, så har vi følt at vi har brukt lang tid. Så vi trodde at lister og den siste finishen skulle gå mye raskere enn det det har gjort. For lang. Den er for lang. Har ikke vi tatt samme hjørne nå? De peker samme vei. Ja, de gjør det. Jeg lurer veldig på hva er det de har gjort i det hele tatt. Altså, de vet nesten ikke hva jeg snakker om engang hvis jeg snakker om å skjære lista i 45 grader. Det virker som de har rett og slett bare latt andre gjøre dette her, så har de ikke egentlig brydd seg om det, for de lar det bare gå. Og det, men det kan de ikke gjøre, for ellers så blir de aldri ferdig med huset. Ja, men det kommer an på hva denne passer til. Ja, men hvilket hjørne tenker du at den passer til? Jeg tenkte utenfor til det hjørnet der. Ja, men det blir akkurat det samme som vi har bestemt oss for å begynne på, gjør det ikke det? Marianne er nok absolutt på bunnpunkt nå, tror jeg. Nå tror jeg hun er ordentlig lei. Jeg er ganske sikker på at hun har listing langt opp i halsen. Nå er jeg nødt til å gå opp og amme. Gjør det. Skal jeg spørre Otto?